fredag og nest siste dag til VM i hundekjøring og femundløpet. Det I ferd med å gå tomt for VM-medaljer på Røros etter at det I dag kåret 9 verdensmestere I alle disipliner her. Vi skal begynne med dagens aller første verdensmester, Petter Karlsson. Han passerte I morgenstimen I dag mållinja på Getkjønna som vinner av Femund 650. Her kommer det svenske flagget! Vi får høre du gamle og du fria på premieutdelinga! Ta imot verdensmester Petter Karlsson! Hei, velkommen og gratulerer. Ja, tackar. Du verden for et løp. Hadde du planlagt å kjøre helt til Drevsø 2 før du tok den lange vila di? Nej, jag hade inte. Eller jag hade som ett alternativ om man säger så. Men jag hade tänkt att ta det lite lugnare egentligen. Men de kört ju så vansinnigt fort alla andra. Så jag tänkte, ska jag ha någon chans då måste jag köra den här lite hårdare varianten. Var du någon gång I tvil om det var lurt eller dumt? Ja, det var jag. Först kände jag att det där var helt rätt. Men sen sen började jag bli lite orolig. Jag minns inte när det var, men man vet ju inte om det skulle hålla. Man tänker att det kanske, när jag såg att jag började ju ligga en bra bit före redan ändå, så tänkte jag att det kanske hade varit bättre att safea lite. Får du rätt till Finnmark nu och vinna där också? Vi får se. Jag hade ju tänkt att jag skulle ta lite lugnt den här säsongen egentligen. Men ja. Ja, vi får se vad det blir. En hundhånd, har de gått som du tänkte? Jo, alltså ja, jag har det. Jo, det kan man säga. Jag visste ju att jag har ett spann som ska klara det här. Petter Karlsson, verdensmester! Stor applaus, folkens! Han sa det spikeren, Petter Karlsson, altså verdensmester I langdistanse sledehundkjøring, åpen klasse. Ole Sigleif, Petter Karlsson altså, han festet grepet tidlig og holdt det jammen godt. Ja, herreverden, han har nok hatt en god plan der I utgangspunktet, og så gamlet han litt grann som han sa, og klinket til, og tok og slo sammen egentlig 3 etapper til 2, og den klarte ikke de andre å matche opp og ta den på, altså. Forsvarte VM-titlen han tok I Finnmarksløpet I 2023 I år nå? Ja, absolutt. Han har rett og slett bare festet grepet om titelen sin ordentlig, altså. Det der en stor bragd. Og så det en ting som ganske imponerende her. Han vinner med 3,5 time. Og det samme skjer jo I begrenset klasse, altså 8-spannklassa, der Håvard Rokstad og vinner med omtrent 3,5 time. 2 veldig suverene vinnere I femundløpet I år. Hva det som gjør at de så suverene I år? Jeg tror det litt sånn der perfekte storm. De har spann som går ganske pent og pyntelig egentlig. Det ikke dem som ligger hardest på og dunker fart. Petter har jo selv også sagt at han har flere hunder som går og ikke trekker I perioder og hviler seg, og dem som da har spann som går og virkelig bruker power og vil ha fart og den biten. På de harde sporene som har vært nå, så blir det for tøft, og man kaster vekk mye energi som man bremser vekk, rett og slett. Så blir det for tøft. Og da får du småskader, og så mister du hunder ut, og så rakner det etter hvert. Nå snakker vi mye om en Robert Sørli, Jan Thomas Werner og Birgitte Ness og de store her til lands. Men hvis vi begynner å rekke opp litt på en Petter Karlsson, hva han har gjort de siste årene. Han vann jo Finnmarksløpet I 2016, 2023, 2024. Han vann femundløpet I 2017. Han vinner på nytt nå I år. Men altså, han går nesten litt under radar nå. Men hva det som gjør han så god? Han har jobbet veldig målrettet, og over flere år nå så har han klart å løse noen koder, og så skal jeg tillate meg til å si at han har begynt å få noen sånne toppidrettstanker
som han har jobbet med. Mange av de som driver med langdistanse jo i utgangspunktet turfolk, har kanskje en litt annen kultur, tankesett, og jeg tror han har profilert på oss å få inn noen sånne toppidrettstanker. Altså. Ikke påmeldt til Finnmarksløpet. Tror du han kommer til å gjøre noe med det, eller skal han hvile på laurbæra og gnu på VM-medaljer resten til vinteren? Jeg håper jo at han hiver seg rundt og så reiser opp. Han har nå en gyllen mulighet til å ta en dobbel. Det ikke mange som har gjort det, altså vinne både Femund og Finnmark på samme år. Han har hatt en tålig billig reise rundt der. Jeg hadde nesten forventet at han skulle legge seg og hvile et godt stykke for mål der, bare for å spare inn hundene for å begynne å forberede seg til Finnmarksløpet. Men stiller han der, så han en hard konkurrent for de andre, ja. Det blir spennende å se. Det senere i vinter. Ikke så alt for lenge etter Petter Karlsson så fikk vi også en ny verdensmester i langdistanse inn. Da kom en Håvard Okstad inn, og han ble historisk. Der ser vi Håvard Okstad kommer, han har nå oppløpet hatt. Og vi alle sammen klapper Håvard inn nå til som verdensmester og seier i 8-spannsklassen i femløpet 2025. Gratulerer Håvard Okstad, og hjertelig velkommen til Røros! Joho! Velkommen Håvard Okstad! Da skal jeg stille det dumme spørsmålet. Hva føler du nå? Nei, først og fremst det litt surrealistisk. Man har liksom kjørt alene nesten fra Drevsjø, egentlig uten å slå noen andre, så det litt rart å være først. Si meg, hvilken hund det du har i det der nå? Nå det Enter og Kazan som går i led, og de har gjort det siden vi startet kirka. Gratulerer nok en gang, og gratulerer som verdensmester. Tusen takk. Du kommer inn og verdensmester. Har det gått opp for deg? Jeg begynner å gjøre det. Men nei, ikke helt ennå. Det må ha litt tid å la det synke inn. Du har kommet inn med et renras og Siberian Husky-spann. Føles det som en ekstra seier å komme til å vinne med et slikt spann? Nei, altså ikke å komme i mål med et godt, friskt spann, ja, men at det er renrasa på en måte fokuserer jeg veldig lite på. Jeg bruker de her hundene fordi det er det jeg mener at jeg kan gjøre det best med. At det er en renrasa eller en siberian, det har egentlig ikke så mye betydning. Det er de hundene jeg har hatt lenge og har prøvd å optimalisere en kjøremåte over flere år, og virkelig får lønn for den treningen og det vi legger ned nå i hele gangen. Bil fortjent ut, og gratulerer. Takk skal du ha. Håvard Okstad, altså historisk som første vinner av femmiløpet i et renrasaspann. Hvorfor er det en stor prestasjon og noe som vi skal skrive i historiebøken? Ja, sånn historisk sett så har jo Sibiriensundene blitt sett på som litt sånn late, sedate, ikke så raske, mens Alaska Huskyen, som de fleste andre da kjører med, jo da en blanding av flere raser for å få fram en sånn optimal og en ultimate trekkhunden på en måte. Så det litt sånn skilpadde mot haren-historie på en måte. Så det at nå klarer en av bragden å utkonkurrere samtlige, så det jomretter, vinner helt overlegent, det en stor prestasjon. Bare det å vinne med 3,5 timer jo en kjempeprestasjon. Men det en strategi, det strategien han vinner med her, det ikke rasen, for å si det sånn, og den strategien har prøvd i flere år, har jeg forstått? Ja, det har vært forsøkt litt varianter av og sånne ting. I år så det perfekt for den strategien han har valgt. Han kjører uten hvile utover det som obligatorisk.
har hunder som godt tunet inn og trent på en hastighet som dette her mulig på. Og da de andre sjanseløse når de kjører fort fra sjekkpunkt til sjekkpunkt og må hvile ganske mye mer. Men likevel, og det har ingenting med strategi å gjøre, at da vi tilbake litt på det med fascinasjonen på rase. Vi ser det i år at det mange RNB, altså renrasaspann, som veldig høyt oppe på lista i 450. Hva det? De går litt mer økonomisk, altså litt snillere. De ikke så harde på linja, de trekker ikke så hardt. Og da får en litt snillere reise rundt. Jeg tror det noe av faktoren som vi ser utslag av her nå. Så der de andre hundene springer kanskje litt fortere enn det som bra for dem i et langt løp, så det noe i genmaterialet på de renrasene som gjør at de heller i fart, som gjør at de unngår skader og klarer å holde det drivet lenger. Ja. Nå hadde det vært litt mykere spor i år og litt andre føreforhold, så hadde det sett veldig, veldig mer annerledes ut. Vi må videre til juniorklasse. Der var det en dame som hadde det travelt med å skifte fra sprint til langdistanse i går. Og hun hadde det jammen meg travelt med å komme inn til mål på Rørosatt i dag også. Hei, velkommen i mål, og det deg de klapper for. Tusen takk, ja det var moro. Nå har du altså 2 VM-medaljer i gull fra denne uka her på Røros. Først så var det med pulk og 1 hund, og så skiftet du altså i går og hadde 20 minutter på deg fra trikot til ull og vindtett og et 6-spann. Og så vinner du juniorklassa di. Ja, det her var veldig morsomt. Ekstremt imponert over hundene, de har gått kjempebra. De har bare gått og gått. Så det her var veldig morsomt, det var nyttig og skjørt egentlig. Men vi andre imponert over deg da. Ja, vi mest stolt over hundene egentlig. Det de som gjør mest jobben, man må ikke glemme det. Det de som drar den sleden om meg. Jeg løper jo hele tiden bak der også, men det de som, jeg synes det de som har fått den førsteplassen her. Men den vil jobbe for deg tydeligvis. Ja, absolutt. Trenger ikke å mase på dem, ingenting. Gjør alt frivillig. Du hadde et rått skifte i går, da hadde du 20 minutter på deg. Nå har jeg hørt rykter om at du skal ta et nytt skifte med litt lengre tid. Hva skjer da? Nå skal jeg i leiligheten, så skal jeg sove noen timer, og så skal jeg skifte til racingdress igjen. Så skal jeg kjøre combined med Forster Notto. Og combine, hva betyr det? Det først 5 kilometer med pulk, da det fellesstart alle sammen i min klasse, og så det 5 kilometer snørekjøring. Så det blir spennende. Det noen som har gjort dette galskapet her før deg, tror du? Jeg tror ikke det. Jeg tror jeg den eneste som har gjort det her. Ville du ha gjort det igjen? Absolutt. Ja, men sov godt et kvarters tid eller noe sånt da. Tusen takk. Eline Andrea Andersen altså, hun blir juniorverdensmester i langdistanse, og det ikke så mange dager siden hun ble juniorverdensmester i sprint. Hun kjører 3 løp, 2 sprintløp og et langdistanse 5-løp i løpet av døgn omtrent. Og hun rakk jo en start til i dag. Ja. Så det helt rått. Og så fortsatt like blid hele tida. Ja, og jeg synes det artig å høre måten hun snakker om hundene sine på her. Det må dere fortelle litt mer om. Ja, hun har jo en enorm kjærlighet til hundene. Hun får dem til å jobbe for seg av ren, pur glede. Og det bare et vitnesbyrd på at hun har puttet mye kjærlighet i dem og vært flink til å stelle med dem og trene dem. Og da har de det gøy sammen, og da får de en fin opplevelse sammen også. Ja, går det unna. Men det klart, det en tøff satsing da, å kjøre de her løpene her på så kort tid. Hun kjente kanskje litt på det i dag også. Det gjorde han nok helt sikkert. Men så gøy da, å gjøre noe sånn som så spesielt. Jeg veldig sansen for det. Bra ting at vi fikk samlet de her disiplinene på Røros, så det var mulig for henne. Ja, veldig. Ja, det så mange positive effekter når man har fått samlet alle her, at det flere som glade og fornøyde med det. Som jeg sa, ja, Eline Andrea, hun var hjem og sov litt, og så var det ut på Etkjøna at å kjøre Nordic Combined. Vi sparer oss for søvnen, og så går vi og gjør akkurat sommerskiftet, men vi kommer ikke alltid i noe racingklær.
Hei, Julie Holte. Det var kamp til døra. Det var det. Og det var så gøy. Han gikk så bra, og alt gikk veldig, veldig bra. Åh, kom inn hit. Hva var du mest spent på da? Starten, helt klart. Der tok vi det litt med ro. Og så har alt egentlig gått veldig, veldig fint. Av og til 1 millimeter nok. Det er det. Det var kjempekult. Hvordan var disse 2 rundene her? Nei, det var veldig bra. Vi kjørte liksom kontrollert og fikk en lykke tidlig og økte jevnt og trutt. Så var det bare å lade opp til spurten. Hei igjen, Ebba Friksell. Da kan jeg si nok en gang gratulerer med VM-gull. Takk! Hvordan var dette kombinert-løpet? Vi fikk strul på pulkene. Det var et rådyr som sprang ut. Så vi åkte ut i lasnøen. Så det var litt struligt. Men det gikk bra sen, så... Og hvordan gikk det med rådyret? Ja, det sprang i vei. Bra mye action i en fellesstart også. Det var artig i dag, altså. Var det. 4 verdensmestere ble kåret her også. Ja, 3 av dem på ski, sånn som vi så i innslaget. Og så har vi Yngve Hoel da, som stikker av med seieren igjen. Ja. Så mye foran navnebror Trond Are Hoel. Og så har vi finsk på 3. Og i dameklassen så var det jo Julie Tue Holte som var kanskje så mye raskere enn... Og det er veldig gøy når det blir så tett da. Da er det moro å se på. Og det må jo filmes, altså det blir jo fotofinish i begge de klassene. Så veldig gøy. Og for Julie sin del, som har ikke hatt et så bra mesterskap tidligere, med 5., 6., 7. plass, klinker til og vinner den her, og har satt seg alt, og er ordentlig seriøs, og endelig får det til. Det er litt rørende, det. Hva som klaffet så godt for henne i dag da? Nei, hun har sagt at hun ikke har fungert så bra tidligere, så det er vel noe med bare å komme inn i det for de også da. Og det er ikke så lett når de ikke prater da, for de er jo like happy uansett i bikkjene. Men i dag klaffet det skikkelig. Traff på formen. Ja, absolutt. Og så ser vi her at Nordic Combined, du sammenlignet det litt med langrenn og skibytte, men det er et litt annet bytte som gjøres her enn det langrennsløperne gjør på sitt skibytte når de går duatlon. Det er det, og det er veldig mye å hente på å gjøre det riktig i den pitten. Hvordan du får løsnet bikkja, hvilken type utstyr du har lyst til å bruke for å kjapt få løs selene. Så det er mange varianter der. Er det sånt det forskes mye på og jobbes mye med, sånn som standplassdriller og sånt? Ja, det er jo det. Jeg kjenner jo at hvis jeg skulle drive med det, så skulle jeg forsket på det hver dag. Stått i stua og skiftet de greiene. Så det, ja, absolutt. De beste er nok veldig gode på det. Da er det imponerende, synes jeg, da, at det blir så tett oppgjør uansett. Absolutt. Den grenen har vært noen år nå. Og tidligere så vi at det var veldig mye forskjellig, mens nå ser vi at det går sånn smakk, smakk, smakk på de aller fleste. Da. Så trening, det er alltid greit. Så den fellesstarten her var spektakulær, og det var mye action. Mye av det samme, og det må vi vel kunne påstå gjelder når det er snakk om 4-spann sprint fellesstart også. Hei, André Boys Nilsa. Hei. Det var sjukt! Det var helt utrolig. Men du, dette virket som en galskapssport Ja, å starte i den der gjengen der. Det var helt sinnssykt på starten. Opp den der første bakken hvor løypa Da var smalner. jeg stresset for at det skulle bli veldig, veldig tett. Men så bare kjørte jeg sakte, men sikkert fra dem hele tiden. Men i starten så var det bare sånn, kjør da, André! For du var så treg liksom i starten. Var det ikke noen problemer? Ingen problemer i hele tatt.
Det var veldig deilig. Helt rent løp. Gratulerer med nok en gullmedalje. Tusen takk. Gull til André Boysen Hillestad. Hvem var hun gira dama der? Hvem var det? Nei, det var en fantastisk dag, altså. For oss har det vært helt vilt mesterskap. Men jeg er også veldig glad for at det her går så bra, at det er gøy, og folk liker å se på det. For jeg brenner jo for at sporten skal synes, at folk har lyst til å begynne med det, og lyst til å komme og se på det. Og det greiene her, når du ser de bildene og sånn, herlighet, ass. Men jeg hadde ikke forventet, det er veldig mye å vinne med 34 sekunder på en fellesstart. Han vant jo per dag med 11 sekunder når han vant den individuelle. Så da rykke fra når de andre faktisk kan bare henge seg på og gå på synet. Han leda jo ut fra første 4 hvor det er litt opp og ned og litt teknisk, hvor han er god da. Og så kommer han ut på vannet, så tenker jeg, det der trenger ikke holde. Nå jager dem, østeuropeerne kommer i vill fart. Og så bare øker han. Ja, det var spess. Ja, det er artig. Vi må bare presisere. Det er en stolt mor her, og kanskje ikke så fullt så mye uhilda ekspert. Men hva er det som klaffer så godt for André og hundene i dag? Ja, han er jo selvfølgelig heldig med sporet ut, fordi at han kjører bra første løpet. Men det er det jo flere som gjør. De starter i 3 rekker, og det er jo gunstig å komme tidlig ut. Og det kan jo være litt tilfeldigheter, men den starten var veldig fin. Det var lett for hundene å skjønne at her skal vi løpe full fart ut. Og når de da gjør som du skal, og han har vært litt raskere enn de andre, så er det jo en fordel å komme seg først ut. Det er det, absolutt. Og når du har et rent løp, så er jo det superbra. Hvis du blir liggende og knive med noen, så blir det er alltid best å la den beste løpe først og følge på. Men det gjør man jo ikke i en fellesstart. Så det er nok derfor han kjører litt fra også utover vannet. Fordi de andre kom så tett da. Og da blir de liggende og knive, i stedet for å kjøre smart. Da. Vi hører jo her, vi hørte jo intervjuet med André da han tok det første gullet også. Litt mer behersket type da, og så merker vi at det er mer adrenalin på både kjører og støtteapparat når de kommer i mål etter den her fellesstarten. Ja, men hva? Det er jo, ja, du ser på det greiene her. Det er gøy, men at det går så bra også da. At hundene liksom ligger oppå hverandre, og en ting er å passere i lav fart liksom. Som langdistanse så har du litt mer ro over det. Men her er det sånn galskap som skal forbi hverandre. Da. Men det er mye det trenes mye på. Mye fellestreninger. Vi har mye hunder løse sammen og avler veldig spesifikt på hunder som oppfører seg fint. Da. Men merker dere liksom den samme energihevinga på hundene som dere gjør på folka? Ja, det tror jeg helt sikkert. For de leser jo oss som en åpen bok. Absolutt. Uansett hva vi skal gjøre. Så gjør de det. Men vi har sånne hunder, eller André har vært flink å få hundene til å stå helt stille. Så når vi spenner opp, selv om vi kommer dit 12 minutter før start, så står de helt stille til han sier OK. Så det er jo også en veldig stor fordel for han i forhold til andre som står og bjeffer hele tiden for å komme i gang. Så man kan jo gjøre noen grep i forkant da. Vi må videre. Da skal vi til mellomdistanse, som hadde sin siste dag i dag. Congratulations with the gold medal. Thanks a lot, yeah. How was your lap here? Yeah, today was hard. The trail was a little bit better than yesterday, but it's hard because it's the third day for 6 dogs. It's a little bit hard, but I'm very, very happy with them. Yeah. Yeah. And with yourself? And with myself too, but more for them. Okay. Gold medal in the World Championship. Yeah? Yeah. Yes. Nice. Good. Mellomdistansen altså, ny verdensmester, en spansken, og her var du vel inne på det i går, Lena, at det var ikke så mye spenning etter de 2 første dagene? Nei, det var ikke det. Iker har alltid vært god han, i alt vi har holdt på med, så det var sånn det så ut til å bli og ble, og så hadde vi da en fin norsk annenplass, og så spanjol igjen på 3. plass. Høres jo litt sånn utradisjonelt ut med Spania, men de har jo snø og fine fjell å trene i da. Men hva er det som gjør at spanjoler er så gode da? Ja, si det.
Altså når de er en gjeng, da, i og med at det er 2 her nå, og det er jo flere spanjoler med i andre klasser, så blir det jo lettere å få opp trøkk og synes ting er gøy å trene og ha andre gode å konkurrere med. Da. Og i og med at det blir en 1. og 3. plass, så er det klart at de har et nivå, og de strekker seg etter hverandre på en måte. Så, men de har alltid vært gode. Vi har vært på etappeløp i Spania med dem, kjørt sånn 14 dagers etappeløp og sånn. Og da er de nedover der veldig gode. I morgen så er det siste dag med VM i hundekjøring. Det er Getkjønna som virkelig blir plassen der da. Hva er det som skjer i morgen? Ja, da er det siste og 3. dag da, i 6-spann, 8-spann og åpen klasse. Og så er det da stafetten klokka 2 da. Og det er gøy. Det er alltid gøy med stafett. Så det blir spennende. Ja, da er det en ny fellesstart, ikke sant? Da er det en ny fellesstart, og da starter vi med snørekjøring 1-spann. Og så er det 4-spann, og så er det 2-spann til slutt. Slede da, de 2 siste. Hvem er det vil stå mellom i stafetten, tror du? Slovakia, Sverige, Norge. Kanskje Tsjekkia. Og så kan man jo bare håpe at det kommer opp noen som ikke jeg nevnte også, men det jeg tror det er de. Ja, nå har vi muligheten til å si at stafett er stafett. Ja, absolutt. Det har jeg aldri hatt muligheten til med noe som helst som hadde med hundekjøring å gjøre før. I hundekjøring så er stafett virkelig stafett da. Ja. Men det er absolutt verdt å ta turen på Getkjønna i morgen for å få med seg det. Hvor er det best å stå? Når det gjelder stafetten så er det best å stå oppe ved Provit-ballongen i Sinsenkrysset, som vi kaller det. Der vil jo alle passere, og fellesstarten går ut og over der og kommer ned i full fart. Og der ser du også utover vannet. Så der er det fint å stå. Fra morgenen av, når det er 6-8 åpen, så går jo de rett ut. De tar ikke med den eggen på toppen. Så da blir det jo egentlig å se utgang og målgang, og så følge med på EQ-timing og få mellomtider underveis. En femmeløpet, Ole Sigleif, er det noe mer action der i morgen? Jeg vet ikke om det er action som er rette ordet, men det er forventet kjører inn også i løpet av morgendagen. De som er ute og har et mål om å kunne fullføre og komme seg rundt på en måte, de har tatt seg godt med hvile og vil komme inn det siste i løpet av morgendagen. Og det er en prestasjon vi ikke skal undervurdere det, for de har vært ute lenge og kjørt hund de her nå? Ja. Det her er folk som har kjørt lenge, ja. Så det er store prestasjoner, altså. I morgen, altså, som Lena sa, så starter 6-spann, 8-spann og åpen klasse sprint på Getkjønna fra klokka 10, var det? Stafetten starter klokka 2, og så blir det målganger på de siste i femhundløpsklassene gjennom dagen fortløpende der. Dette er den siste sendingen som vi har fra studio i VM på Røros. Jeg og Lena skal ut i morgen, så det kommer en sending i morgen også, men den blir utenfra. Vi skal imidlertid si takk til ekspertkommentator i langdistanse, Ole Sigleif Johansen. Du skal hjem igjen? Ja, nå er jeg hjemme til hverdagen. Hvordan oppsummerer du den siste uka på Røros? Vet du, det har vært et arrangement som det står respekt av. Altså. Det har vært utrolig flott. Det har fungert bra, og det har vært veldig artig å kunne se langdistanse og sprint mellomdistanse sammen på samme stadion, når man har fått utvekslet erfaringer og opplevelser. Altså, det har vært bra. Takk for at du har vært med oss hele veien. Det har vært stas. Takk. I morgen altså, så tar jeg og Lena turen ut på Getkjønna for den aller siste sendingen fra femhundløpet og VM i hundkjøring. Vi snakkes i morgen kveld.